London, januar 2008. Der er det. Norsk-russiske Natalia Strelchenko på vei inn i legendariske Wigmore Hall. Ups. En av verdens beste saler å spille i. Og en sal de fleste av verdens pianister bare kan drømme om å få spille i. Yes. Nå er du her. Om bare 5 timer skal salen fylles av et mildt sagt kresent publikum. At hun skulle komme så langt hadde hun aldri forestilt seg da hun forlot Leningrad som 18-åring. Tilfeldigvis havna hun i Norge, og i dag bor hun sammen med sin 6 år gamle sønn Leon i en ettromsleilighet i sentrum av Oslo. Våre skjebner, hvor fører de oss? Det er helt tilfeldig at jeg havnet her. Det var en sånn studentoppdrag som... Jeg egentlig tenkte å bo her 2-3 måneder, og så nå var det i 11 år. Og så er jeg stadig på å flytte fot til et eller annet. Okay. Vet ikke hvor. Og som immigrant fra Østeuropa kan du oppleve så mangt. Spesielt som en kvinnelig utlendinger, for det er ikke sant, med en gang de, noen får se at jeg er en russisk dame, ikke sant, så det er helt standard, liksom. Er du polsk? Er du gift med en nordmann? Oh my god. En kaffekopp. På Norges musikkhøyskole regnes Natalia som et av Norges store internasjonale håp. Ikke minst på grunn av en enestående scenepersonlighet. Jeg bare tillater meg å være meg selv på scenen. Ikke prøver å stenge meg i noen rammer. At liksom, her går jeg inn, nikker, setter meg ned, spiller. Tusen takk, han er bra. Jeg er veldig opptatt av samarbeid med publikum. Og det om feil slag og sånt, det bryr jeg ikke så veldig mye om. Hun har en ganske unik egenskap som man ikke opplever så ofte. Og det er evne til å skape magi i konsertsalen. Og i Wigmore Hall er forventningene skrudd til bristepunktet. Neste gang Natalia Strelchenko kommer til byen, vær der, skrev selveste The Times i fjor. Og tradisjonsrike Musical Opinion har like godt puttet henne på første sida. Nå er jeg spent, ja. Ja. Ja, vi får se, jeg vet ikke noe. Så det kan skje hva som helst. Det var ikke dårlig, med 4 ekstra nummer. Så. De er fantastiske publikum, synes jeg. Helt fantastiske.